Ja, da er jeg spent. Nå har jeg målt opp 100 gram, som det stod at han skulle ha. Og så har jeg varmet litt kraft fra det der jeg laget i går. Jeg skal ha det over. Prøve å lure han på å ete tørrfôr. Men det går ikke det som eter mest tørrfôr. Men må man ned i vekt, så må man ned i vekt. Pito, det er mat! Pito, det er mat! Kom og spis! Det er saus på til og med. Smak nå i hvert fall. Jo, det er godt. Det er jo oksekraft. Spis nå litt, vennen. Litt. Du har ikke spist i hele dag. Kom an, litt. Det er godt. Jeg lover. Ikke at jeg smakte, men det er sikkert godt. Se her, Pito. Se her. Kom, se. Nam-nam. Det ser ut som kjøttboller i brunsaus. Se. Se. Spise. Ja, ser du. Det smaker godt. Spise. Spise maten din. Det er håp i hengende snøre, som mamma bruker å si. Skal jeg la han få være i fred, spise i fred.